Vi var der, og vi slo de beste på 90-tallet. Nå ligger vi på 70. plass på FIFA-rankingen. Vil vi noen gang igjen kjempe der oppe? Og kan teknologien hjelpe oss? Fotballspilleren. Det handler om kraft og styrke. Teknikk og puls. Hver minste detalj teller når man skal kjempe mot toppen. Vi er på Alfheim i Tromsø. Spillerne her er allerede godt vant til at teknologi er en del av fotballhverdagen. Hei, Eldre. Simen, hyggelig. Beltet Simen tar på inneholder måleutstyr og sensorer. ZXY-systemet avslører alt spillerne gjør på banen og brukes av mange lag i Norge i dag. Skal vi teste det litt, eller? Ja, det må vi vel gjøre. Svein Arne Pettersen og gjengen her i Tromsø satser nå stort på teknologi og forskning i arbeidet med spillerne og laget. Inni her er det også et akselerometer, gyro og kompass. Hva er poenget med det her da? Poenget er å skaffe oss større kunnskap om hva som egentlig skjer i en fotballkamp. Og ikke minst hvordan den enkelte spilleren jobber. Trenerne kan få en statusoppdatering på en rekke ulike parametre. Over tid så kan man se trender. Kan ha økende form og avtagende form. Og noe som kan fortelle mye om formen til spillerne, er hvor ofte og hvor raskt de akselererer under en kamp. Inntil nylig og de systemene som har vært i fotball har konsentrert seg veldig mye om meter og høyhastighetsløp og sprint. Men det ser ut som at kanskje akselerasjoner er det parametret som best viser utvikling av trøtthet. Men trenger man virkelig teknologi for å si det her? Kunne man ikke bare sett at nå ser han der litt sliten ut? Vi kan se ting her som det blotte øyet ikke klarer å oppfatte. Ja, det blir mer systematisk, ja, rett og slett. Det blir mindre synsing. Så når Tromsø går på banen, som her mot Ullensaker Kisa, kan det se slik ut? Eller slik? Du skifter ikke divisjon ved et sånt system. Men kan du ta ut et par prosent her og der, så kan det bli avgjørende. Og der er Tromsø i ledelsen. Flott avslutning. Så har vi spillerne da, med belter rundt magen som registrerer og avslører alt de gjør. Hva tenker de? Så går jeg an å se, hvis du har en dårlig dag på jobb, så blir det veldig tydelig da. Det er sant, ja. Hvis du springer litt for lite, så får du det ganske svart på hvitt. GPS og tracking-systemer er godt etablert i norske og utenlandske klubber. Men fotballen vil ha mer. Der står kameraen, inn i den boksen. Opp i den svarte boksen der. I den svarte boksen der. Opp under skiltene her på Alfheim henger noen kameraer. Forskere håper at disse skal få marginene på vår side. Ah, nice! Og revolusjonere fotballopplevelsen for oss som sitter hjemme i stua. Det er enda stille inne på Ullevål stadion. Utenfor råder forventning om norske mål og sterke fotballøyeblikk når Norge skal møte Estland. På tribunen rigger forskere fra Universitetet i Oslo opp noen kameraer som skal hjelpe fotballfolket mot lysere tider. I dag bruker trenere og spillere enormt mange timer i etterkant av en kamp til å se gjennom videoopptak. Tidkrevende og upresist. For disse bildene viser ofte det som skjer rundt ballen. Helheten i spillet ser de ikke.
Som her, vi ser ballen, men ikke hva som foregår foran mål. Men det er jo så utrolig mye som foregår både i relativt nærhet og i fjernrom som kan styre spillet. Så det er, mange har ikke en helhetlig oppfatning av spillet på grunn av at de bare ser på TV. Nå skal disse kameraene fortelle oss alt når vi trenger det som mest. So these are five different cameras. Yes. This part is the one that records everything as a panorama. Forskerne utvikler det nye analysesystemet i samarbeid med Norges fotballforbund. Ut fra de fem kameraene kommer dette bildet. So you see all these things are curved like this. Men gjennom datamaskinen lages et bilde som minner om TV-bildet. Et virtuelt kamera. So I can try. Som jeg kan styre. Ah, nice. Med min håndkontroll kan jeg med bare få sekunders forsinkelse selv styre det virtuelle kameraet. Alt er tilgjengelig, og jeg bestemmer hvem og hva jeg vil se. Systemet er under testing her på Ullevål og med landslaget. Men her i Tromsø er det allerede i full drift og brukes aktivt av laget. Og stor mulighet for Tromsø. Allerede i garderoben i pausen kan de analysere spillet og gjøre justeringer. Her er systemet. Ja, det her kjenner jeg igjen. Ja, det har dere sikkert sett før. Så hvordan blir det hvis det er i garderoben da? For eksempel halvveis i en kamp. Ja, da er det sånn at en av trenerne har da tagget en video i løpet av kampen. Videoen kommer i en snutt som vi kan se på skjermen. Og den kan du da vise den situasjonen i pausen som du ville snakke om, og da vil det bli lettere å forstå. Så treneren sier, ok, dette var en interessant situasjon, merker den, og så... Ligger den klar her. Så ligger den klar, faktisk. Ja. Vi kan se situasjonen fra avstand, sånn som nå, og enda større avstand. Vi kan se også hva som skjer i det bakre ledd som taktisk på et angrep. Her ser dere hvordan vi kan zoome inn på en situasjon. Oi! Og se nøyaktig hva som skjer. Neste ledd i utviklingen av systemet er å koble dette virtuelle kameraet til ZXY-dataene fra spillerne, fra beltet de har rundt magen. Vi kommer til å snakke med hverandre i fremtiden, og det blir interessant, for da kan vi si at ZXY-dataen, som er en sprint, eller det kan være en type akselerasjon, som er suksessfaktorer i fotball, da kan vi koble dem til videoen og se hva de skjer dem, hvor på banen skjer dem, og hvem er som er involvert til enhver tid. Vil det her gjøre at dere holder dere i Eliteserien, eller? Ja, jeg håper det. På Ullevål kjemper Norge om poeng. And then I want to watch this guy. The resolution isn't that great yet, though. Yes, because it's just five cameras, but the idea is that you can use as many cameras as you want, and then you'll get just... It's just a matter of few pixels. Well, we are expecting something around 24 cameras to get, like, really close-ups as well. For example, to be able to read the faces and also to see their numbers. At fotballspillerne våre kan få nytte av et slikt system, det liten tvil om. Men også vi hjemme i stua kan dra nytte av teknologien. Where they're sitting at the home and then they can select I want to watch like Messi for instance or he can say that I want to watch the previous goal but from a different point of view or yeah it's this is the kind of interaction that the users can get. So that's the goal that we're actually going to have an interactive TV yeah. experience. Yeah. Marginene var ikke på vår side på Ullevål denne kvelden. Estland vinner 1-0. FIFA-rankingen viser 17. plass.